Er dette fortsatt en trend å blande neglelakker? Hei og velkommen til min kanal. I denne filmen skal jeg blande sammen flere neglelakker som har blitt stående i hylla og aldri blitt brukt. Dette kan være fordi jeg ikke likte konsistensen, fargen eller de bare begynte å bli tomme og det ble vanskelig å få noe ut av de. Og om du følger meg på Instagram kan du kanskje huske at jeg la ut denne filmen. Her prøver jeg nemlig å vaske tomme neglelakkflasker, men trakten jeg hadde laget lakk og det kom neglelakkfjerne på hele bordet. Denne gangen har jeg vært smartere og fått en skål under som tåler neglelakkfjerner. Så om jeg griser så skal ikke det gjøre noe. Jeg velger å tømme alt opp i en plastikkopp jeg hadde stående for å blande sammen neglelakken. Så da er det bare å begynne å helle ut. Husk forresten å abonnere på denne kanalen, og gi meg gjerne en tommel opp om du liker denne filmen. Jeg skal begynne å legge ut film hver torsdag, så skru gjerne på varsling slik at du får med deg når neste film kommer ut. Jeg kom på, kanskje skulle satt opp et kamera så du kunne sett ovenfra også. Jeg setter opp det. Den er av litt dårlig kvalitet, men du får sett det. Ja, jeg tenkte å kjøre to samtidig, men jeg tror den rosa er såpass tom at det ikke vil komme noe ut av den, dessverre. Ja, speaking of gamle neglelakker. Den er fra 2012 og blir dermed 8 år gammel. 2012, husker du det året? Dette året kom blant annet første Hunger Games-filmen ut, og første Hobbiten og James Bond Skyfall kom ut. Og så er det jo dette året da jorda liksom skulle gå under da. Men her er vi i 2020 under en pandemi. Og du ser på denne filmen der jeg blander mange neglelakker. Ja, resten av de jeg heller oppi har jeg egentlig ikke så mer fun facts å komme med, så jeg bare speeder litt opp. Da er 14 neglelakker blitt blandet sammen opp i en kopp, så la oss finne ut hvilken farge blir det. Wow! Hva skal vi si denne er? Lilla? Rosa? Mørkrosa, gammelrosa, rustikkrosa, lyslilla, adventslilla. Jeg klarer virkelig ikke å bestemme meg for hvilken farge dette er. Hvis du vet om denne fargen her har et eget navn, så vennligst legg igjen en kommentar i kommentarfeltet, så skal jeg lese det. Jeg synes i hvert fall denne er nydelig. Men uansett, nå har vi kommet til den delen der jeg skal vaske de tomme neglelakkflaskene, så at jeg kan fylle over den nye neglelakken oppi de nå tomme flaskene. Så får vi også gjenbrukt de, og ikke bare kaste de. Visste du forresten at neglelakk og neglelakkfjerner regnes som farlig avfall, og skal leveres på gjenvinningsstasjoner? Uansett så har jeg nå fylt opp i litt neglelakkfjerner opp i den tomme flasken, og rister den for å vaske den innvendig. Det samme gjør jeg med de andre flaskene også, så jeg speeder litt opp. Så setter jeg den opp ned i en kopp, slik at de får fjernet neglelakken som sitter i korken nå. I mellomtiden fisker jeg ut de kulene som ramlet ned i koppen når jeg skulle ta opp i all neglelakken. Og sølvkulene er der for å blande sammen neglelakken opp i flaska, så de vil gjerne ha meg videre.
Jeg klarte å finne 5 kuler, så de tar jeg opp i en litt mindre neglelakkflaske med en litt neglelakkfjerner for å vaske de skikkelig. Jeg skrur på korken og rister i godt. Så tømmer jeg den brukte neglelakkfjerna som er igjen opp i en tom neglelakkfjernerflaske. Denne regnes også som farlig avfall, så når jeg er ferdig, blir også denne med til en gjenvinningsstasjon. Her er kulene nyvasket og klart til bruk i neste neglelakkflasker. Og de flaskene er nå klare nå til å tømmes. Skal vi se om de blir rene etter å ha stått litt. Denne har i hvert fall blitt rein. Jeg tar en liten kontroll med Q-tips, og den er rein. Da kan jeg tømme ut de andre også. Så klarte selvsagt kamera å gå tom for strøm uten at jeg merket det, så den måtte lade. Det du ikke fikk se var at jeg vasket ut av de andre flaskene. Mens jeg ventet på at den skulle lade, så begynte jeg å fylle opp i den nyblandet neglelakken i noen andre flasker, og så var plutselig kamera klart til bruk igjen. Så her kan du se jeg heller opp i neglelakkflaske nummer 5. Så skal jeg ikke glemme å legge opp i 2 kuler. Og samme gjør jeg med de 2 andre, så jeg speeder opp. Wow! Skal vi da se hvordan de er på neglene? Jeg begynner det hele med en base coat. Dette er The Saving Base fra Wet n Wild. La oss nå prøve å ta på den nye neglelakken. Her er andre lag med neglelakken. Så topper jeg det hele med Setche White Top Coat. Dette er en dry fast topcoat, og den tørker skikkelig fort. Jeg har nesten bestandig veldig varme hender, så for meg så tørker neglelakk veldig sakte. Så denne her er virkelig redningen. Så rydder jeg opp rundt etter meg med en pensel dyppet i neglelakkfjerner. Og om du har kommet deg så langt i denne filmen, gratulerer. Jeg vil informere om at jeg begynner å legge ut filmer hver torsdag fremover, så husk å abonner og sette på varsler slik at du får med deg når neste film kommer ut. Og som alltid, la oss nå se hvordan dette ble.